Hvordan blir det liksom ikke påvirket av noe så brutalt? Så bøyer han seg ned og henter frem bak kjøkkendøren et våpen. Jeg gikk frem og tilbake da, mot perrongen og tilbake mot gjerdet. Jeg tror at flere av oss burde ha hatt liksom, den evnen til å sette ting litt i perspektiv og se hva mennesker kommer igjennom det. Hallo, jeg heter Marte Fredriksen, og dette er Kunsten å leve. I denne podcasten så kommer vi til å snakke med vilt forskjellige mennesker, men de kommer til å ha noen ting til felles, og det at de har levd et annerledes liv, enten fra starten av, eller at livet har gitt de uforutsigbare kamper og stormer som de har måttet stå i. Jeg har alltid tenkt at vi har så mye å lære av mennesker som vi mest sannsynlig aldri kommer til å sette oss ned og ha en samtale med. Mennesker som er helt ulike deg, som har levd et helt annerledes liv, som du ikke kan kjenne deg igjen i, eller kanskje du ikke engang kan forstå. Og det som er at noen ganger så er det disse menneskene som vi har aller mest å lære av. Vi trenger å kunne reflektere og se verden på andre måter enn bare vår egen. Noen ganger så blir de største kampene våre kamper som vi aldri hadde sett for oss. Vi havner i situasjoner som aldri har vært en tanke, og plutselig så skal vi takle det. Jeg gleder meg til å ta dere med på denne reisen. Jeg håper at vi alle kan føle at vi kanskje kan få en større forståelse og lære litt mer hvordan vi kan bedre mestre denne kunsten og leve. Husk at episoderne også kommer ut på YouTube. Og så snakkes vi i neste episode, som blir en veldig sår, sterk og rørende samtale. Thank you.